Det er alltid spennende å overvære en testamentopplesning, særlig når avdøde var et eksentrisk menneske. Og hit til dette advokatkontoret kommer snart Jan Åge Fjørtoft sammen med sin venn Petter Guskevik, som også jobber i Motorførernes Avholdsforbund. Og det er derfor de er her, fordi Jan Åge er tilgodesett i dette testamentet på grunn av sitt arbeid for avholdssaken. Altså forventning, alvor, sammen med ånden til en svært eiendommelig dame. Jan Åge Fjørtoft er en av norsk fotballs største profiler de siste 15 årene. Han har også jobbet for avholdssaken og Motorførernes Avholdsforbund. Sammen med sin venn og Motorførernes Avholdsforbunds Petter Guskevik er de altså innkalt til en testamentopplesning. Og det skal bli spennende å se hvilke vilkår arvingene stilles overfor av vår eksentriske dame. Nå skal du snart se at jeg ser ut som en ekte gammel bridge-spiller. Se den lille firkanten av puppen jeg har her. Det er pacemaker. Sånn, nå ser jeg ut som en... Nå! 4 gram! Hei! Petter Guskevik. Petter Guskevik, jeg må. Hei. Petter Guskevik. Hei, Truls Brand. Hei, hei du. Da skal vi være alle. Det er altså fra familien Eva Brandvold og Truls Brandvold. Altså du er... Nebø. Og vi har Jan Åge Fjørtoft og Petter Guskevik fra Emma, Motorførernes Avholdsforbund. Og vi har Ruth Toftedal, som er en kusine, ja. Det er altså testamentet oppført for Marie Elise Skjøll Pedersen. Vi skal lese opp her i dag. Jeg tror vi går rett på opplesningen. Jeg, Marie Elise Skjøll Pedersen, født 23.6.23, altså 1923, person nummer 15171, bestemmer ved dette at mine eiendeler skal fordeles slik ved min død. Min kusine Ruth Toftedal skal arve følgende. En stykk diamantring fra 1930 datert, samt 2 smaragder i hvitt gull. Og paragraf 2, min avbrødre brors datter, det var Eva Brandvold og sønn Truls Brandvold, som jeg virkelig kan styre min begeistring for, grunnet deres usmakelig dårlig oppførsel og skammelig selvsentrert holdning, skal allikevel arve følgende. Altså det er slik det står. Truls Brandvold skal arve min personbil av merke Mercedes 500 SL, mine premieobligasjoner og 430 000 pålydende. Etter nøye overveielse anser jeg det som best at du med din store eiendom og hage, altså Truls, arver min kjære bulldog, Jarle og virvelmarsvin. Rasmus, står... Hva sa du nå? Det hva står... var det siste der? Det står, etter nøye overveielse anser jeg det som best at du med din store eiendom og hage, ja, arver min kjære bulldog, Jarle og virvelmarsvin. Rasmus. Må jeg overta hunden og marsvinet? Ja, det står... Ja, det vet hun at jeg orker ikke de forbanna dyra. Yeah. Ja, men det mener jeg. Ja, men den bulldoggen og det der... Ja, men jeg har ikke noe lyst på det. Jeg vil ikke ha det. Det er slik det står offers, og sånn ja. Må det nok... Jeg vet, det er en grunn til at jeg ikke har noe dyr. Det er for jeg tåler ikke, jeg vil ikke ha det. Nei. Det er ikke sjans. Jeg har skjema hvis du vil fraskrive det akkurat den biten. Ja, jeg vil gjerne biten. Fraskrive meg de dyrene med en gang. Da har jeg gjort ferdig en... standardformular. Hvis du skriver ja. Under på den, så... Ja, det kan jeg gjerne gjøre. Så tilfredsstiller du i hvert fall testamentet. Nei, glem det. Jeg vil ikke ha de dyrene. Jeg vil ikke ha de dyrene. Sånn. Ja. Da slipper jeg dyrene. Ja, du behøver ikke å ta imot dem noe du ikke vil ha. Jeg vil ikke ha dyr. Det er ikke tale. Men det ligger også en klausul i samme paragraf 2. Om min brors sønn nekter å ta vare på mine elskede husdyr, skal all eiendom tilfalle noen som før ikke har fått så mye tidligere. Nei, nei, nei. Altså det er pålydende det som står her. Min Mercedes samt premieobligasjoner tilfaller derfor ungdom mot narkotika. Nei. Betyr det at jeg mister alt nå?
Du har fraskriver deg de dyrene, og da ligger det en klausul i testamentet som vi faktisk må følge. Ja, nei, så betyr at jeg får altså ingenting hvis ikke jeg tar de dyrene? Altså, det står en klausul som er hennes siste ønske. Tar du ikke imot å ta vare på disse dyrene? Ja, nei, ja, men jeg gidder ikke. Dette her synes jeg er noe ordentlig tull. Det er noe ordentlig tull fordi at ikke jeg vil ha de forbanna dyrene. Nei, det gidder jeg ikke. Nei, jeg gidder ikke. Du får ha lykke til. Men det er en tullekjelling av deg. Det har vært brått fra, helt fra begynnelsen. Det gidder jeg ikke. Jeg går. Kanskje eller, du skal ta en... Det var bare en liten ting. Tror jeg kan spørre deg om jeg kan få alt autograf på deg. Kan du skrive den til Anders? Sånn, takk skal du ha. Ja, skal gjøre. Takk. Sånn, nei, ja, det driter jeg. Ha det. Kanskje du skal ta en prat med din bror? Sånn, det var mitt. Det var det jeg skulle. Nei, fy, fuck en dritt. Ha det. Jeg foreslår at vi bare fortsetter oppløsningen, ja. Ja, da kommer i alle fall hun tilbake. Vi fortsetter avlysningen, så tar vi foran til å dokumentere senere. Paragraf 3. Motorførernes avholdsforbund, altså Emma, som dere representerer, skal arve mitt feriested på Hurum på vilkår at min kjære kusine Rutt, det er deg, Toftdal, får sitt livs ønske oppfylt ved å danse med Jan Åge Fjørtoft. Står det oppført? Ja, det står så oppført. Ja, men du husker jo var jo litt rar da. For det er jo som jeg ikke. Det er ikke unormalt at det kommer slike ønsker i testament. Ja, men bare fortsett, ikke kommentere hvert enkelt. Og hun har også satt opp en ønskemelodi. Wiener Brød Tango. Med Rolf Esenlund og Eva. Ja, hei, da må vi gjøre det nå. Ja. Nå skal ikke ta det ja. Hele testamentet før dette her. Jo, opplesningen, altså vi kan godt ta det leddet etterpå, men det må fullføres for at testamentet skal bli forvirret. Eva? Ja, men... Har du med en kassettespil? Nei, altså, det er ikke noe problem å danse. Det er ikke noe problem å danse, men altså jeg synes at dette går veldig kjapt frem da. Ja. Altså, det er det på et ferie sted. Men det har jeg jo fått det, altså. Hvis ikke jeg danser, så får ikke du se ut det, altså, Emma. Kan ikke du sette på den, og så bare la den stå? Hvis jeg må danse for at Emma skal få et fjerde sted, er det det som står der? Får du det? Jeg må bare forhandle med Petter når det er det som er viktig nå for meg. Jo, altså, du, det ville vært, jeg har aldri sett deg danse, så det ville vært opp for meg, men jeg kan jo gjøre det, men... Ja, nei, jeg skal gjøre det, klart jeg skal gjøre det, men... Det er ikke unnormalt, altså, sånn... Nei, jeg skal gjøre det. Er det noen som filmer? Nei, filming, nei, nei, nei. Nei, altså, jeg mener, er vi skuespillere, jo. Det er verste, at det er... Det er kanten min, det er snakk om meg, jo. Ja, jeg skjønner det. Men altså, nevnte dette da, det er litt fremt også for deg, da. Hva har du skulle danse til? Det var Wienerbrød Tango. Har du... Og dette skulle hun sett, dette hadde hun litt. Og dette hadde tante litt. Det er verste, det. Det passer godt fra Wienervals, dette er jo noe fra Wien. Det er trist at hun ikke fikk oppleve dette, da. Jeg har faktisk aldri sett det, altså. Nei, nå var Truls dum som gikk, så han hadde ikke opplevd dette her. Jeg tror jeg skal ta hele sangen, eller? Det klarer du. Vet ikke jeg. Vi kan vel for så vidt si det har... at hun har fått oppfylt sitt ønske. Skal vi si det? Ja, det har jeg. Ja. Ja. Jeg tror vi fortsetter her, så det ikke sklir helt ut her. Paragraf 4. Nå, min siste vilje er at arvinger og legatarer er altså de som ikke er i familie, som mottar enten eiendom eller en personlig ting.